Og derfor så går vi rett på et eksempel, for det sier litt mer. Vi skal løse denne ulikheten, og dette en ulikhet fordi at det et ulikhetstegn der, og ikke et likhetstegn. Og det det eksempelet som står på side 73. Nå skal vi løse den. Og det nye gjør som noe som ikke står i kompendiet, det at jeg skal parallelt, og du får kanskje plass til det her ovenfor på side 73. For det ikke mer enn 2-3 linjer. Altså helt der oppe på side 73 får du kanskje plass. Så skal vi nå bare parallelt løse den tilhørende ligningen som helt lik. Og dette her står ikke i kompendiet, men dette står i kompendiet. Så la oss gjøre det enkleste først, for det her relativt enkelt. La oss løse den tilhørende ligningen. Hva gjør vi da? I dette tilfellet når vi løser ligningen. Da skal vi finne x. Hva gjør vi? Ja, det er riktig. Vi ganger med x minus 1, sånn som du sa. Så det jeg da gjør, da ganger med x minus 1 her, og så setter jeg bare en parentes, for jeg litt usikker på om jeg må det eller ikke, så da bare gjør jeg det. Ganger sånn, og når jeg gjør det, så må jeg gange med det samme på andre siden. Og da har jeg x minus 1 der. Ja, hvorfor var det så lurt? Her det ganging, den står i kjelleren, og den står der, så det ene som overlever her, 2x minus 5 lik. Og så det en gangen her, det blir jo bare samme ting igjen. Ok, nå fyller x'en over, og den over dit, så får jeg da 2x minus x lik 5 minus 1, og det blir x lik 4. Så her det en løsning. Nå har vi løst ligningen. Nå skal vi gjøre det samme her. Ok, men kopierer vi metoden da, og så har jeg gange med x minus 1 på begge sider, eller? Nei, blir det sagt her. Hvorfor ikke? Ja, hvorfor kan vi ikke gange eller dele med uttrykk som inneholder en ukjente? Det regelen så er jo bare at vi skal, kan ikke gange eller dele med negative ting. Så man kan jo dele gange med x, for det var bare negative ting. Det er riktig. Vi vet ikke om den x'en, det er helt riktig som du sa. Vi vet ikke om x'en er positiv eller negativ, derfor så kan vi ikke gange og dele med x. Det vi gjorde her, det kan vi ikke gjøre, for det at vi vet ikke på forhånd om x'en er positiv eller negativ. Her var den faktisk positiv, altså her har det kanskje gått. Men vi vet ikke det på forhånd. Men det går faktisk ikke det her, for det her er bare en løsning, og så skal vi sammenligne løsningene etterpå. Så det går ikke. Men det jeg har lov til, det å flytte over den karen der på andre siden, eneren, og da får jeg 2x minus 5 delt på x minus 1 minus den eneren er større enn 0. Ok, da benytter jeg med det faktum at eneren, det er bare x minus 1, x minus 1, noe delt på noe. For hvorfor gjorde jeg det? Ja. Fordi at jeg vil ha det på fellesnevner, ja. Og da har jeg den regelen som sier her, og da bruker jeg den regelen her som sier at a pluss c delt på b, er lik A delt på B pluss C delt på D. Nei, C delt på B. En også husker den brøkregelen. Brøk. En også husker den regelen der. Ok. Hvilken retning skal vi bruke nå? Nå skal vi anvende oss av denne regelen der nå. Og hvilken retning skal vi bruke?
Vi tror vi bruker den veien. For at nå ser vi at vi har x minus 1 der og x minus 1 der. Ja, da kan vi sette det her bare på en stor brøkstrek, fellesnevner, som blir x minus 1 større enn 0. For det at siden det står det samme der og der, så dette er samme tingen, så altså vår bjørnar der borte det samme. Og siden disse her nede i kjelleren, altså i nevneren, den samme, så kan vi sette det på en stor brøkstrek, og så bare skriver vi det som står igjen her. 2x minus 5, og så det minus x minus 1. Vil du si det? Er det noen som vil si det? Ja. Vi må bruke parentes, ja. Det er helt rett. Og hvor er parentesen skal være han? Han må være der. Right? Dette har ikke noe valg. Vi må ha en parentes der. Og da skal vi prøve oss litt, Rann. Og da blir det her. 2x minus 5 minus x pluss 1 blir det. Er større enn 0. Og så er det familiemedlemmer. 2x minus x blir x. Og 5, minus 5 pluss 1 er minus 4. Er det ikke det? Hva er poenget med å skrive om den måten der? Jeg tror at de fleste vil bli med på steg av steg for steg når vi gjør det sammen. Men da spør jeg spørsmålet, hvorfor er dette en bedre form å skrive på enn dette? Dette og dette er samme tingen. Denne karen og denne karen er samme tingen. Men hvorfor er dette her mye bedre enn dette for vårt tilfelle? Ja? Du er usikker? Ja. Da vet vi hva x'en er. Ja, delvis. Ikke helt. Ja? Det er riktig. La meg si det en gang til som du sier. Dette er på faktorisert form. Derfor så er det enklere å se når dette blir positivt og når det er negativt. Fordi at hvis vi har noe som er... For det ene diskusjonen vi trenger å ha nå, nå er dette positivt og når det er negativt. Så hvis vi har da en brøkk, kan jo alltid skrives. En brøkk kan altså skrives som teller, del på nevner. Sånn, er større enn null. Det er sånn det er alltid. En brøkk er alltid en teller, del på nevner. Hvis både teller og nevner er positiv, hva kan vi da si? Har vi da løsning av den ulikheten her? Dersom både den og den er positiv. Hvis du har en positivt delt på noe annet positivt, er det positivt eller negativt? Det er positivt. Og da har vi noe som er positivt her, så skal være større enn 0, og da er det oppfylt, og da er det løsning. Så med andre ord, hvis denne og denne er positiv, altså hvis du har pluss delt på pluss, det er større enn 0, det er ok. Men hvis vi har noe som er positivt delt på negativt, da, er det positivt eller... Er det større enn 0? Nei, det er feil. Altså, ingen løsning. Men hvis vi har noe negativt delt på positivt, da, det er også feil. Altså, hermetegn går nedover, jeg vet ikke om det finnes i. Ok, så, men hvis vi har minus da, delt på minus, hva da? Er det minus delt på minus, hva det er? Det er pluss. Så vi har to muligheter. Det ene er hvis begge er pluss, eller hvis begge er minus. Da kommer vi i mål.
Og det det som jo bra å ha det på den der faktoriserte formen, som du sier, eller brøkkformen da, mer presist. Her nå. For da kan vi bare diskutere, ok, når en der positiv, og når en der negativ, og så ser vi at disse to gir løsning. Ok, skal vi bare prøve oss. Nå, hvis vi bare ser på den oppe der, bare denne, når denne positiv? For hvilke verdier av x den der positiv? Hvis x'en null, hva kan vi si om telleren da? X'en null, da får vi negativt eller positivt? Negativt, ja. Hvis x'en tre da? Negativt. Og hvis x'en fire? Da får vi akkurat null, ja. Men hvis x'en fem da? Da det positivt. Så la oss se bare på denne først. Kun på den karen her oppe, x minus 4. Vi ble enige at den var positiv når x'en større enn 4. Altså den der, så den positiv. Men hvis x'en mindre enn 4, for eksempel 1, da blir det negativt. Slik at hele i dette området stiplet linje, og stiplet linje betyr negativt. Og når x'en lik akkurat 4 da, da har vi 0. Så da setter vi bare en nuller her. Da har vi sett på den der, når den positiv og når den negativ. Da har vi halvveis. Da ser vi kun på denne og ingenting annet. Ser vi bare på den nevneren her, som x minus 4. Og når den positiv og når den negativ. Da bruker vi fortegnskjema, som sagt, for å diskutere det. Hvis x'en null, for eksempel, da vi cirka her et sted, da, hvis vi bare ser på x minus 1, da det her negativt eller positivt? Da det negativt, ja, for da 0 minus 1, det minus 1. Men hvis x'en 3, for eksempel, da det positivt. Så det betyr at, eller x'en 2, så det positivt, så hvis vi der, så vi positivt. Og hvis vi her, i dette området da, hva det der? Da det negativt. Og her vi mindre enn 1, for eksempel 0. Og hvis vi har minus 5 da, kanskje vi har gjort noe feil her. Minus 5, hva det blir da? Minus 1, minus 5, minus 1. Og det blir? Minus 6, og det blir kjempenegativt. Ok. Men hvis x'en, kan x'en være lik 1 her? Er det en lovlig verdi? Ja. Bra. I si det en gang til, for det helt riktig det også. X'en kan jo ikke være lik 1, fordi at da blir nevnet lik 0, og det ikke lov å dele på 0. Det aldri lov å dele på 0. Så vi kan ikke ha x'en lik 1, og da setter vi et kryss her. Ulovlig verdi. Og den O'en der skal egentlig prøve å forestille en null her, for der har vi en nullpunkt, for i toppetasjen er lov å ha null. Lov å gange med null. Det er lov. Men det er ikke lov å dele med null. Så der er null lov, der er det ikke lov. Nå bare skrive en sånn huskeregel da. Altså, det står ikke i kompendiet da, for det er jo ikke, det er jo ikke sånn presist matematisk da, men i hvert fall en måte for meg å huske på det. Så i Så det kan dere få lov å skrive hvis dere vil. Ok, hva synes dere om følgende? Bare husk regel. Dere kan skrive det på side... Skal vi se hvor det er plass her nå. Ja, du kan egentlig skrive det på side 73, eller
du kan skrive det på faktisk på side 73 eller 74 der dere har plass. Jeg skriver på en følgende måte. Husk regel. Bruk lov å dele på null. Nei, lov med null delt på ikke lov med null. Og så skriver vi sånn, brøkk lik. Det her en høyst uoffisiell ligning. Det en huskeregel egentlig. Ja. Men du har jo x minus 4. Ja, x minus 4. Ja. Det blir jo 0 delt på 3. Ja. Og det er 0. Ja. Men det skal jo være større enn 0. Veldig godt poeng. Veldig godt poeng, og det en sier, hvis vi tar x-lik 4 her, så får vi 0 delt på noe annet som ikke 0, og det blir 0. Og det faktisk ikke lovlig, det ikke lovlig løsning. Så den kan vi ikke ha med, og akkurat den diskusjonen nå skal vi gjøre straks her nå. Og det helt riktig som du sier. Du var bare litt for tidlig ute. Det kommer nå. Men det helt riktig. Og det skal vi gjøre sakte, så alle sammen forstår det. Men før vi fullfører fortekstskjemaet, så vil jeg bare avslutte denne huskeregelkommentaren min. Nemlig at det her er bare min personlige huskeregel som jeg bruker. Om du vil at brøkk er lov å dele med null, for der har vi lov å gjøre hva vi vil. Oppe har vi lov å gjøre hva vi vil. Mens nede der har vi aldri lov å dele på null. Det var digresjon. Så tilbake til hovedisjon. Når vi nå ser på hele den brøkken her, som altså x minus 4 delt på x minus 1, da ser vi for begge to samtidig. Og da skrev vi jo i sted som vi visket ut, og hvis alle ser her nå, minus og minus, altså noe negativt delt på noe annet negativt, det blir noe negativt delt på noe positivt, det blir negativt, bra. Noe positivt delt på, nei, jo. Noe positivt delt på positivt, det blir totalt bra. Med andre ord, hvis de skal ha noe som positivt, så dette løsning. Dette her ikke noe løsning, så just forget it. Mens dette en løsning. Med andre ord, vi bruker fortegnskjema for å diskutere når fortegnet er positivt og når fortegnet er negativt. Det er et skjema som sier fortegnet til hver enkelt faktor eller hver enkelt brøkk, om du vil. Akkurat sånn som du sier. Vil du ha det på faktorform eller brøkkform, for da er det mye enklere å diskutere. Og da ser vi at når dette løsning, da bare leser vi ut av det at hvis x-en er, og hvis vi tar her da, når x-en er 1, det er ikke lov, mens her er det faktisk akkurat en nullpunkt. Da ser vi at dersom x-en er fra 1 og nedover, eller om x-en er fra 4 og oppover, eller x-en er fra 4 og oppover, så er det løsning. Med andre ord, vi ser direkte fra fortegnskjema når vi har løsning og når vi ikke har det. Slik at det vi gjør, hvis vi bare stirrer igjen på det vi har gjort,
så ser vi at når vi har en ulikhet, så kan vi ikke gange og dele med x, det kan vi bare glemme, for vi vet ikke hva x'en er, slik at vi vet ikke om vi risikerer å gange med noe negativt. Men det vi har lov til, uansett, det er å flytte den over. For det er vanlige operasjoner som vi gjør både i vanlige ligninger og i ulikheter, så det å flytte den karen her over, det har vi lov til. Når vi har gjort det, flytte den karen her over, da vil vi skrive den her på produktform eller brøkkform, slik at det blir på en faktorisert form. Og her er det snakk om brøkk, så da prøver jeg å skrive på brøkkform og skrive om eneren, og da får vi det til slutt etter et par regninger hit. Da har vi det på brøkkform eller faktorisert form, og da kan vi ta først den ene faktoren og diskutere den for seg selv, for det er relativt enkelt. Større enn 4 positiv, negativ. Mindre enn 4 negativ. Og deretter tar vi den andre faktoren bare for seg selv, og tar kun diskusjonen på den. Og da er det bare å stirre minus og minus gir pluss, minus og pluss gir minus, pluss og pluss gir pluss. Og hva var det vi skulle ha? Jo, vi skulle ha positivt, også. Og da er det dette som er løsningen. Og dette som er løsningen. Et spørsmål. Dersom vi hadde snudd ulikhetstegnet der, dersom vi skulle løse ligningen, er mindre enn null. Da vil jeg at dere skal si til meg uten regning, bare ved stirremetoden, hva løsningsmengden hadde vært. Er det noen som ser det bare å nystirre tavla i senk? Hva løsningen hadde vært dersom det her hadde vært negativt? Hva hadde løsningen vært dersom dette hadde vært negativt? Hvis dette her skulle vært negativt, så ser vi at ok, negativ, negativ er positiv, så det er ikke løsning. Men her er det negativt. Så hvis x'en ligger mellom 1 og 4, hvis den ligger mellom her, så hadde det vært løsning. Hvis oppgaven var å finne den negativ. Denne her er tilhørende ligninger. Vi skal dessverre ut. Er det noen som husker løsninger i hodet? X lik 4, ja. Skal vi sjekke om det stemmer, da? X lik 4. Hvis vi setter inn X lik 4 her. 2 ganger 4 blir 8, ja. 8 minus 5 er 3, ja. Så da blir det 3 på venstre siden her. Venstre siden da blir 3 delt på X minus 1 blir... Høyre siden er 1. Da ser vi at høyre siden og venstre siden stemmer. Så det er ok. Med andre ord, når du har en ligning, så har du en løsning. For dette er førstegradsligning da. Så har du en løsning, for dette er førstegradsligning. Da kan du ha satt og blend over her nå. Og så videre. Og skal sette den lik 0, så det er egentlig å finne 0 punkt. Og da har du en førstegradsligning og maks en løsning. Hvor mange løsninger har du her? En løsning, null løsning eller to løsninger eller noe annet. Hvor mange løsninger har du her? Det er ikke to løsninger. Det er feil. Det er uendelig, ja. For det er uendelig mange x'er som oppfyller dette her. Hvis x'en er 2.598.363,5. Er det oppfyller det, denne ligningen? Jep, gjør det. For det at de er større enn 4, så her er det uendelig antall løsninger. Det er uendelig antall løsninger her nå. Alt som er større enn 4, og alt som er mindre enn 1, er løsning. Her derimot er det bare ei og bare ei løsning.
One solution and one solution only. Så det en massiv forskjell på dette her. Bare den lille operasjonen at vi har ikke lov å snu oss videre, og det ulikhetstegnet her nå, gjør at vi går fra en løsning til uendelig mange løsninger. Så det en kjempestor forskjell på ulikheter og likheter. Så da går vi på side 74 og bare oppsummerer det vi har sagt. Vi kan drøfte fortegnet til uttrykk ved å faktorisere det, akkurat sånn som ble sagt fra første benk her, og deretter drøfte fortegnet hver for seg, og bruke at pluss og minus og så videre er like dette her. Så det hovedpoenget med et drøftingsskjema, eller fortegnsskjema. Det noen bruker det ene navnet, og noen bruker det andre, og begge navnene like bra. Da går vi på side 75. Det et eksempel på hvordan ulikheter kan brukes. Og ved hjelp av makroøkonomi så kan vi begrunne på hvorfor B- og C-koeffisienten som vi hadde med generalbudsjettligninga, hvorfor den ligger mellom 0 og 1, det kan du begrunne ut fra makroøkonomisk teori, og det kommer dere tilbake til neste år. Og da skal vi vise at multiplikasjonsfaktoren er ekte større enn 1. Det var den faktoren vi satt foran i budsjettligninga, generalbudsjettligninga, som vi har løst i øving 1, og du kan vise at den faktoren er ekte større enn 0. Det skal ikke vi gjøre nå, og den eksempelet der kan dere gjøre selv, og jeg lurer på om det er en kort video her, dere skal, kan i hvert fall lese det selv, vi hopper over det her nå. Men der ser du hvordan vi kan bruke ulikheter til å vise at den faktoren er ekte større enn 0, og det har en økonomisk betydning. Noe tilsvarende kunne vi funnet i logistikk, men dette var altså økonomieksempel. Polynomdivisjon, side 77. Der vil jeg bare gå gjennom briefly. Definisjon av et polynom. Det et flerleddet uttrykk, og hvis dere vil, så trykker dere bare på hyperlinken, så får dere litt mer info om ting. Og da blir vi kastet hit til polynom, som også sier litt mer om det i Wikipedia. Og da ser vi her at dette her et sjettegradspolynom, eller en sjettegradsligning, om du vil. For det at den største oppe i sjette. Så skal vi ta og en liten ting jeg bare skal vise dere i forbindelse med polynom, det får dere lese selv, så jeg kommer til å hoppe over det. Men gå på side 79. Der går vi og ser på et eksempel på side 79. Og det her en tredjegradsligning. Og det her oppgaven da, vi skal faktorisere denne tredjegradsligningen. Og det å faktorisere denne tredjegradsligningen, det betyr å skrive på faktorform. Og en av de metodene som vi da har lært om prøve- og feilmetoden. Og det viser vi her på side 79. Hvordan det gjøres, vi bare prøver oss frem. Ok, vi prøver x lik 0. Da x lik 2, det et nullpunkt. Så setter vi inn for 2. Og da får vi ikke 0, og da ikke det noe nullpunkt. Og så prøver vi oss frem med andre tall, og så finner vi at i pluss 1 og minus 1 og 3 nullpunkt. Og dermed. Det som står der, nederst på side 79, det egentlig det viktige vi skal huske på her nå. Nederst på side 79, der det på faktorisert form. Og det vi har gjort da, å funne en tredjegradsligning, og der har vi ikke noe formel. Så der må vi bare prøve å feile metoden. Men når vi først har funnet dem, da vet vi at denne tredjegradsligningen kan skrives på denne måten. For hvis vi da setter inn x lik 3 her nå, så kan vi bare prøve oss frem da. La oss si det at vi har det faktorisert form her nå. Greier vi å se på stirremetoden og se hvilken verdi av x som er nullpunkt her?
Ja, 1 ja, for hvis vi setter inn 1 så blir det 1 minus 1 som 0. Og her da, midt av leddet, x lik. Ja, hvis x minus 1 så blir det minus 1 pluss 1, og det blir jo 0. Og det siste leddet så blir det x minus 3. Hvis x 3, så det også 0 punkt. Og det hovedbeskjedet her nå, og da formulerer det i en setning som jeg har gjort før, som en analog setning. Husker du at vi hadde den der ABC-formelen? Og da skrev vi også at hvis du har ABC, så kan vi skrive det på faktorisert form. Og vi har tilsvarende her, at hvis du har et tredjegradspolynom, og du har funnet nullpunktene, så kaller vi dem nullpunktene x1, x2, x3. Det kan maks være 3. Da kan vi skrive det polynomet her, på en sånn faktorisert form. Der vi, og hvis vi har det på denne formen, så kan vi ved hjelp av stirremetoden finne nullpunktene. Og igjen så kan ikke a være lik 0 her nå. Så en annen setning helt nederst da, så vi kan se litt frem på, at hvis det polynom er delelig med x minus a, hvis og bare hvis det har et nullpunkt. Det er litt sånn komplisert kompliserte måter å si ting på. Men hvis vi går på side 81, så har vi noen eksempler der på polynomdivisjon, og det har jeg ikke tenkt å gå gjennom på tavla. Det kan dere se kort videre på, eller lese selv. Men jeg vil se på en liten oversikt som på side 82 og 83, og vi starter på side 82. Og vi skal se oversikten over første, andre og tredje gradsligninger, for det stort sett bare det vi kommer til å ha i det kurset her. Fordi at fjerde gradsligninger og femte gradsligninger, det blir bare komplisert, og det er ikke noe nytt egentlig. Det blir bare repetisjon av det samme. Men første, andre og tredje, de litt interessant. Så la oss se på det. Da ser vi at det her en første gradsligning, det som står her på side 82. Og det her andre gradsligning, og det her tredje gradsligning, og vi vet hvorfor det dette tredje gradsligning. Der koeffisientene foran her, det altså konstanter, og det kalles også koeffisienter A, B, C og D. Men da går jeg til oversikten på side 83, og den oversikten står helt nederst der. Det å finne nullpunkter er en egen business, og det det som det dreier seg om her nå, å finne nullpunkter, når den skjær y-aksen. Og når vi da ser på skal vi se hva overskriften her, det 1.14, ja, oversikt. 1.14 oversikt, så tar jeg her 1 nullpunkt, første gradsligning, og skriver her, det ax pluss b, og for å finne nullpunkt på den, da setter vi den lik null. Det betyr altså, hvis dere vil, så kan dere skrive en figur helt til siden her, til venstre her. Det kan dere gjerne gjøre faktisk, for det har jeg ikke gjort. En pitteliten figur, så kladder jeg det her. Sånn, og sånn, og sånn. F av, oi, sånn. F av x og x, og så setter vi bare en strek der, og der nullpunktet. 0 pkt. Så den lille figuren der, den kan vi gjerne sette her på side 83, litt til venstre, akkurat der. Skal vi løse denne? Det vi gjør nå, det å flytte b-en over. Vi skal finne x alene. Vi skal finne x-en. Da blir det her ax er lik minus b. Og hva gjør vi nå for å få x alene? Deler på a. Deler på a, for det lov, uansett om a er positiv eller negativ, så det lov, for dette jo en ligning. Så der har vi lov å herje og styre som vi vil.
Da stryker vi den, og står igjen med x lik minus b på a. Så her ser vi greier å finne en eksplisitt formel for det her, uansett hva a og b er. Bortsett fra når a lik 0, det ikke lov. Ferdig med punkt 1. Punkt 2. Andre gradsligning. Å finne nullpunkter der er jo a og x I andre pluss bx pluss c lik 0. Og der skriver vi bare en ting, a, b, c. Det minus b pluss minus kvadratrotet av b I andre minus 4ac delt på 2 ganger a. Så har ikke tenkt å skrive noe mer. Og det vi kan tegne da, på venstre side her på side 83, pitteliten figur, så tegner vi bare en sånn en. F av x. X. Og bare en sånn liten figur. Der og der. Da har vi oversikten, så går vi på det tredje. Tre. Det da tredje gradsligning. Det da ax I tredje pluss bx I andre pluss cx pluss d lik 0. Og det nullpunktet det dreier seg om. Og da har vi forskjellige måter. Hvis vi tar 3a da. Det komplisert formel. Det finnes I hvert fall en formel. 3b. Prøve og feile metoden. Prøve og feile. Og 3c. Polynomdivisjon. Da har vi en komplett oversikt. Så hvis vi da for komplettighetens skyld også har en pitteliten figur her til venstre nederst på side 83, så tegner vi en figur som ser sånn ut. X her og f av x. Så vil den se noe sånn ut. 1, 2, 3. Maks 3. Nullpunkt. Maks 1, maks 2. Kan være mindre, men ikke mer. Absoluttverdi. Da går jeg litt fort videre. Absoluttverdi. Det leste dere om selv. Absoluttverdien av 3, det bare 3, altså tallverdien. Og da vil jeg at dere skal lese det der selv. Det kapitlet, og det eksempelet her kan jeg også se litt frem på, for det jeg har lyst til å touche innom så vidt, det prosentregning. De siste 5 minutter har jeg lyst til å se litt på prosentregning, og da slår vi opp på det. Som på side 90 blank. En 16% regning. Side 90 blank. Og da, da starter vi med definisjon av prosent. Og det av 100. Noen som vet hva promille er? Ja, promille ikke 1000. Det av 1000, ja. En tusendedel. Så hvis det for eksempel 7 promille, så betyr det 7 av 1000. Og hvis vi har to tall, A og B, hvis vi ser her, så forholdet mellom A og B kan uttrykkes I prosent med å ta bare forholdet gange med 100.
Låt oss se på et eksempel. 25% det 25 av 100, og det kan vi faktorisere som en fjerdedel. For det 100 lik 4 ganger 25. Så hvis noe koster 80 kroner, og vi bare skal betale 25% av det, det en annen måte å si at det 75% rabatt. Å si at det 75% rabatt, det det samme som å si at vi må betale 25%. Så la oss finne ut det. Hvis de butikkene lokker med 75% rabatt, så betyr det at vi slipper unna bare om å betale 25. Og hvis noe koster 80 kroner, og vi skal 25% av det, så det 80, og 25% det jo bare en fjerdedel, har vi jo vist. Og det 8 ganger 4, og så kan vi faktorisere og få 20 kroner. Så her ser vi at prosent, det av 100, det det ene. Og vi ser at det å faktorisere gjør at vi kan greie å løse ligninger uten å bruke kalkis i mange tilfeller. For det ser vi her bare ved å gange her, for vi vet at 80 selvfølgelig 20 ganger 4, og så går 4 den der nå. Og det lov å stryke når ting ganges. Og da blir 20 kroner, det jo veldig enkelt. Og dette greide vi i hodet. Så hvis du spør folk på videregående om de greier å ta 25% av 80, da jeg ikke sikker på om de greier det i hodet. Men vi greier nå fordi at vi kan faktorisering. Faktorisering bruker vi også i forbindelse med nullpunkter, så faktorisering bruker vi i mange sammenhenger. 25% av 25%, det jo 25 av 100 ganger 25 av 100. Det en fjerdedel ganger en fjerdedel, altså en 16-del, eller 0,0625. Et ganske lite tall. Så ser vi på... Tror ikke at vi rekker. Så eksempelet på side 91, det var det store eksempelet mitt med... Som brygger opp litt til... Til renteformen faktisk, men det tror ikke vi rekker. Så veldig forenklet sagt, nå vi nesten ferdig med hele kapittel 1. Og i neste time så blir jeg her og hjelper dere, men før vi gjør det. Nå vi nesten ferdig med kapittel 1. Siste 10 minutter skal vi gjøre på torsdag. Hva første inntrykket? Er det greit dette her? Har det gått for fort den siste timen? Eller er det kjent stoff så det ok? Er det vanskelig? Både og? Ja. Ja, det litt både og. Så det dere synes er vanskelig, og det dere synes er uforståelig, se gjerne videoen en gang til, og kortvideoen, men først og fremst gjør øvingene. Og så skal jeg prøve å bli ferdig med øving 2 så fort som mulig, så dem av dere som er ferdig med øving 1 skal få noe å gjøre på. Og så blir jeg her neste time sammen med en Leander, tror jeg. Nei, Robin er det.